Detektiv Bella Kim tok så klart føringen. Vel, vel, vel. Hva har vi her, om ikke noen små riddere i rustning? Kim tråkket rolig bortover mot ridderne, med den ene hånda rundt haka. Det er vel kanskje like godt at dere gir tilbake Rambo-kniven med en gang? De to snøridderne så på hverandre. Hvem er dere egentlig? Kenneth beveget seg også mot dem. Ørene hans var like rødglødende i dag. Da rettet plutselig den ene ridderen seg opp. Han tok av seg hjelmen, og et lite gutteansikt, delvis dekket av halvlangt blondt hår, kom til syne. Jeg er Tormod, og dette er tvillingbroren min, Torodd, kom det fra gutten. Ta av deg hjelmen, Torodd, kommanderte han. Den andre gutten tok hjelmen av. De var så like, mye likere enn meg og Balthazar, at hadde det ikke vært for at denne Torodd brukte briller, hadde det vært umulig å skille dem fra hverandre. Torodd ville også gjerne ha presentert seg, men han får ikke helt til å stokke ordene riktig. Torodd! Kremtet Torodd. Jeg så bort på Balthazar, som så ut som han hadde sett et spøkelse, men han gliste. Deilig! Kremtet han tilbake. Det var unektelig litt morsomt, men Kim så ikke underholdningsverdien. Det får nå så være, men hva gjør dere her? Og hvor er Rambo-kniven? Vi er bare på besøk hos mormoren vår. Vi fikk disse draktene til bursdagen vår i forrige uke. Og vi vet ingenting om noen kniv. Kom det hovent fra Kim, som tok enda et skritt nærmere tvillingene. Ut med språket! Hvor har dere kniven? Torodd begynte plutselig å gråte. Høye, tutende hikst ledet til enda høyere, pulserende vræl. Tormod prøvde å roe myttene. Nei, helt sant! Vi syns bare borgen er fin, og at den passer så fint til rustningene våre, og vi ville bare leke, men så turte vi ikke spørre om å få være med, og Torodd kunne uansett ikke spørre, for han kan nesten ikke snakke, og jeg snek meg inn her da, og det var mørkt, og da kom det noen av dere og skulle ta meg, og da bare løp jeg hjem til mormor, og så sto vi opp ekstra tidlig i dag, og da tenkte vi kanskje at vi kunne få være litt i fred, men så kom dere, og nå ble det bare feil. Talen var lang og rask, og jeg syntes den hørtes ganske troverdig ut, men det syntes tydeligvis ikke Kim. Han tok tak i Tormod og løftet han over kanten på tårnet. «Hvor er Rambo-kniven?» ropte han inn i ansiktet på den lille ridderen. I det samme rablet det for Torodd, som hylende satte i gang med å slå Kim på ryggen. Han banket og banket, og da Kenneth stormet til for å skille dem, snublet Kim i kanten og mistet grepet på Tormod. Han falt mot vollgraven i et fjernt hyl. Katastrofen hadde skjedd. Balthazar løp bort for å se hvordan det hadde gått med den lille ridderen, men baskingen hadde gjort murkanten i tårnet skjørt. Da han lente seg over kanten, ga den etter, og den tettpakkede snøveggen forsvant ned mot vollgraven sammen med Balthazar. Æsj! Hørte vi han kremte i fallet. Huttetu, saftsuse og Mille Moses. Jeg snudde og stormet nedover trappene. De andre fulgte rett bak. Fallet kan ha vært på 8-10 meter. Jeg kom meg ut på hengebroa, men jeg kunne fortsatt ikke se Balthazar og Tormod i vollgraven. Så jeg løp rundt på nordsiden av slottet, da jeg hørte en stemme. Rambo-kniven!